gratulerer vi også med opprykk til 2. divisjon. 8-0-8-1. Vi vil samtidig takke alle for oppmøtet og god støtte. Håper å se dere igjen på gamle gress Marienlyst neste år, da denne banen ikke er godkjent for spill i 2. divisjon. Takk! Eventyr liksom da, har vært med på. Det er bare gått oppover. Vi har ikke hatt en eneste nedtur. Så det er jo helt sinnssykt. Sånn som i dag å toppe det liksom 8-1 i dag liksom. Det er helt rått, rett og slett. La meg følge. Nei, jeg har vanskelighet med å finne ord. Det jeg klarer egentlig å sette ord på er at dette er kanskje stoppet sin siste match, og han har vært med og betydd mye for de opprykkene vi har hatt opp en mål, og når han setter da den åttende på straffe der, så betyr det ganske mye for en trener også, så ja, det er faktisk det jeg klarer ut av når resten på bare surer. Noen ord om hvordan Leif Felge er som trener? Nei, han er en trener som det går nesten ikke an å beskrive helt hvordan han er som trener, for han er unik, i hvert fall synes jeg det. For det er, han får det beste ut av alle hele tiden. Og det er vanskelig å beskrive, men jeg tror hadde det ikke vært for han, så hadde ikke jeg vært her hvertfall. Og nei, han er helt utrolig som trener. Hva har Stokka betydd for Åskollen? Stokka har betydd sinnssykt mye. Han har vært den som har gjort i de periodene hvor vi sleit første år i femte, første år i fjerde, som gjorde at vi har beholdt oss og var med, og så var han i påfølgende sesongen i både femte og fjerde, den som skjøyte oss også oppover. Det samme har gjentatt seg i tredje. Nå har han kanskje ikke så veldig mye mål det siste året, men fy faen hvor viktig han er som lagspiller han har blitt for oss, og jeg er med og setter trøkk i laget vårt. Så det blir litt sånn, det går ikke an, Lars er Åskollen, og Åskollen er Lars, og det er noe som, ja, det er derfor han har tatt de stegene han har tatt. Få en seiersklem da! Jeg må si at det er trist at Åskollen er historie for oss nå, da. Så det er liksom en kjempesuksess og topper i dag med 8-1, men samtidig så er det en sånn bismak på det at det er ferdig liksom, og Åskollen er over. Og men vi håper vi tar et nytt steg med Drammen fotballklubb og kan gå videre nå som vi er i 2. divisjon og bli nummer 2-klubb i Drammen her og gjøre det kjempebra. Det har jeg tro på.